Jeg ser jo inn der. Jeg ser jo ikke der. Nei, du ser inn der, ja. Og hvor? Der? Nei. Der? Her er det modellmamma som spør hva jeg skal si igjen. Hallo, og velkommen tilbake til min kanal. I dag er jeg her med modellmammaen min, Donna. Hallo. Og vi sitter da her på rommet mitt og skal filme en Q&A, hvor vi har fått spørsmål via Instagram. Jeg håper at du kommer til å like denne videoen, og så kan vi egentlig bare ta og begynne. Så alle spørsmålene er anonyme, og det første er da 3 positive egenskaper med hverandre. Så jeg vil si om deg at du bare er utrolig sånn kjærlig. Da er helt forholdsen første gang jeg møtte, så jeg har alltid vært meg utrolig beskyttet. Åh. Og så vil jeg si at du er crazy. In a good way. Ja, in a good way, of course. Og så hardt arbeidende. Og liksom at du setter deg mål, og du får det til, og det synes jeg er veldig inspirerende. Tusen takk, Siri. Jeg skal si 3 ting om deg. Ja. Jeg vil også si at du er veldig kjærlig. Og du er en gledespreder. Takk. Du er så dyp og reflektert og voksen. Åh. Og du er profesjonell. Takk. Og jeg vet ikke hva... Hallo, altså, det var sikkert 10 ting. Altså, du er bare en helt fantastisk smart, intelligent, skjønn jente, og jeg vet at du kommer til å gjøre det så utrolig bra. Tusen takk. Vi er søte sammen da. Ja, vi er så søte. Hvordan var det på modellkurs hos Donna? Jeg var jo på modellkurs, det var første gang jeg møtte deg. Ja. Men det var litt sånn, det var annerledes da enn den nå, da har vi utviklet seg mye. Ja, ja. Og det var jo fordi at mamma og deg kom i kontakt sammen, og du hadde lyst til å møte meg. Ja. Og se personlighet og så videre. For det, som sagt, et utseende det er en ting, men det har mye å si med personligheten, det å bli kjent med jentene. Og det gjør jeg på modellkurs. Ja. Mm. Så da dro jeg inn til Oslo og møtte deg, og jeg husker jeg var så nervøs. Så hadde jo sånn Donna liksom, wow, modellagent og alt det her. Så jeg var kjempespent. Det var jo en fotoshoot, og vi sminket, og var, liksom, vi spiste sammen og pratet og bare... Det var på et hotell, tror jeg. Ja, ja. Det var det. Så jeg vil jo si at det bare var kjempepositivt. Jeg ble også kjent med andre jenter, for det var flere andre jenter der, og jeg kan absolutt anbefale kursene hvis du har lyst å jobbe innenfor motebransjen. Og bli inspirert til en karriere som stylist, eller fotograf, eller make-up-artist, eller på mine modellkurser får du oppleve hvordan det er å være modell for en dag, uansett. Jeg har hatt jenter som har blitt veldig mye mobba, som har tatt kursene mine, som føler seg annerledes når de kommer fra kursene. Så... jeg er kjempefornøyd og veldig stolt over det. Hva er det beste med å være modell, og hva er det beste med å være modellagent? Oi. Så jeg vil si for min del da at det beste med å være modell, jeg elsker jo om formuligheten til å reise og klare meg selv. Jeg har lært å være selvstendig. For eksempel har jeg reist utlandet alene, så har jeg liksom selvfølgelig alltid kunnet ringe deg eller mamma og pappa, men jeg har liksom måttet finne ut av ting på egen hånd. Du er modig. Det tror jeg kommer til å hjelpe meg mye i livet. Så bare det å være selvstendig egentlig, og utforske ting selv, det er jeg veldig fornøyd å sette pris på det jeg har fått muligheten til da. Altså, jeg vil si det aller beste med å være modellmamma, modellagent, det er at jeg får møtt så mange skjønne jenter som sitter der ute. Fordi at jeg er en varm person. Det er sikkert mange som tror at det ikke er det, men jeg er en varm person. Jeg liker å møte veldig mange forskjellige unge jenter. Jeg har ikke barn selv, så det at jeg føler nesten jeg har en haug med tenåringsdøtre. Ja, du er jo modellmamma. Jeg er det. Så jeg liker veldig godt å treffe mange forskjellige mennesker. Det er det som jeg liker med å være modellagent. Men jeg liker også den kreative prosessen med å være modellagent. Det å se en jente utvikle seg ifra jeg finner henne, oppdager henne, og så se på de første bildene som blir tatt, og se på hvordan modellboka utvikler seg, se på de første bildene som blir vist i et moteblad, sånn som nå, Siri sitt første cover på Norske L i septemberutgaven. Det er veldig, veldig tilfredsstillende for meg å se det. Det elsker jeg faktisk, så jeg elsker jobben min. Åh. Selv om det har vært veldig vanskelig noen ganger å måtte gå oppover bakke, og ikke det tradisjonelt norsk yrke, så jeg er glad for at jeg gikk imot strømmen. Hvordan kom i kontakt med personer som kan hjelpe modellkarrieren? Du kan sende bilder av deg selv uten sminke,
til Donna, alfakrølldonnaijoanna.com. Jeg skriver det også her. Ja, du kan sende bilder til byråer, modellbyråer i Oslo. Så det er jo egentlig det å enten være på rett sted til rett tid og bli oppdaget, ja. Eller kontakte noen selv, liksom. Ja, du kan også melde på konkurranse. Ja, det er modellkonkurranse og sånne ting. Mm. Eller kom på modellkurs. Ja. Er det ofte at noen blir oppdaget på modellkurset ditt, Donna? Du, altså, det er ikke noe som skjer bestandig, men jeg kan si det at jeg hadde to kurs nå i helgen som var. Det var 4. august og 5. august. 4. august så oppdaget jeg jente, og jeg oppdaget en jente 5. august. Jeg hadde kurs for 3 måneder siden, som jeg oppdaget en jente. Og det var veldig mye på grunn av personligheten hos sin. Så det kan skje, men det er ingen garanti. Hvem i motindustrien drømmer du om å jobbe med? Altså, en av liksom mine største drømmer og største mål har vært å være på cover av Norske L. Rett og slett bare fordi at det er noe jeg vokste opp med å lese. Og nå og, har vi det! Ja, så det er helt sykt at Alice er på cover av L og har vokst opp at mamma har lest det. Og jeg har hatt store bunker på rommet mitt og sånne ting. Så det har vært et mål, og så har jeg Vogue som mål. Ja, selvfølgelig. Det er mine aller største drømmer. Ja, og så er det jo liksom bare det å kunne liksom være fullboket på Fashion Week og gå de beste showene og liksom bare kunne leve. Og du er så flink til å gå. Helt fantastisk. Siri er faktisk den beste jeg noen gang har sett til å gå. Kjenner Donna familien din? Det gjør du jo. Det gjør jeg. Jeg har kjent dem i mange år. Ja. Fordi at det er viktig for meg når jeg oppdager en jente at jeg blir kjent med foreldrene. Fordi at en jente som jeg oppdager er som regel alltid under 18. Og da må jeg ha kontakt med foresatte. Og det er viktig for foreldrene deres også å vite at de er i gode hender. Dere er i gode hender hvis det er du som er det neste jeg skal oppdage. Så er det viktig for både deg og... eller for både dine foreldre og for meg og alle, at vi har et godt forhold. Ja, og det vet at mine foreldre også er enige at, liksom at ja. Du har jo liksom sendt melding til mamma, og du har hatt møte med både mamma og pappa, og liksom et mye tett samarbeid da. Nå føler jeg at jeg har svart på veldig, veldig mye spørsmål. Så vi kan jo ta et siste. Ja. Og det er da, hvilket forhold har dere til hverandre? Og jeg mener i hvert fall at vi har et utrolig godt forhold. Og det er noe jeg setter utrolig stor pris på, og er genuint skikkelig glad i det, og jeg liksom, jeg stoler på det, og jeg vet at du bryr deg om meg, og jeg føler meg alltid trygg med det, og det er som sagt så sykt viktig i denne karrieren, eller i denne bransjen. Jeg synes du er så utrolig modig og voksen, og reflektert, og kjempeskjønt. Du er bare helt herlig, jeg er kjempeglad i det, jeg har vært glad i det i mange år nå. Ok, så... da tror jeg vi kan si oss ferdige med spørsmål. Det gjør vi. Jeg håper at dette ga et litt innblikk i liksom hvordan Donna er, og hvordan vårt forhold er. Så jeg håper at det var interessant. Det håper jeg også. Og hvis du likte denne videoen, så må du gjerne kommentere nede i kommentarfeltet hvis du vil at Donna skal komme på flere av mine videoer. Du kan jo lage flere deler og så videre. Absolutt. Så det er bare absolutt å si fra. Og ja, gjerne gi den en like og abonner på YouTube-kanalen min. Og følg med på Instagram. Ja, jeg skriver Donna sin Instagram her. Og jeg tror ikke det er noe mer jeg skulle si. Så tusen takk for at du så på, og så ses vi i neste video. Ha det! Ha det!